er tro. Det hviler ikke på gjerninger for at ingen skal rose seg. En tolkning her, det kan være at det er snakk om den barnefødselen som skjedde med Jomfru Maria, nemlig at hun fødte fram Messias, frelseren. En annen tolkning, det er at når en kvinne føder barn, så har hun jo for gammelt av denne forbannelsen som Gud ga til kvinnene, at de skulle føde i stor smerte og så videre, og stor fare når de ble gravid og etter hvert skulle forløse et barn. Det var altså en forbannelse som ble gitt i forbindelse med syndefallet, og det er det Paulus snakker om i vers 14, sant? Og så står det: likevel skal hun bli frelst ved barnefødsel. Det kan altså tyde på at ok, selv om det kom en forbannelse der, og det sto at hun skulle være lydig mot sin mann og så videre og så videre, så ville likevel Herren kunne lette på den forbannelsen som gjaldt barnefødsel. Så fremt de holder frem i tro, kjærlighet og hellighet med selvtukt. Sømmelighet er altså et vilkår for at kvinnen skal bli frelst. Altså reddet. Ordet frelse betyr ikke nødvendigvis å bli født på ny og bli et Guds barn, men det betyr også å bli reddet. Hun skal altså bli reddet ved barnefødselen dersom hun eller de holder frem i tro, kjærlighet og hellighet med sømmelighet. Så går vi til kapittel 3, vers 1, og vi skal ta med overskriften som bibelutgiveren har satt her: krav som stilles til tilsynsmenn. Vers 1: dette er et troverdig ord. Hvis noen ønsker seg en tjeneste som tilsynsmann, er det en god gjerning han har lyst til. Det greske ordet som ble brukt her er episkope, og det er derfor vi har ordet biskop. Så går vi til vers 2. En tilsynsmann må altså være uklanderlig. En kvinnes mann er druelig, sindig, har god oppførsel, være gjestfri og være i stand til å undervise. Han må ikke være henfallen til vin, ikke brutal, ikke grådig etter urettmessig vinning, men mild, ikke stridslysten, ikke pengekjær. Han må være en som styrer sitt eget hus godt, og har barn som underordner seg med all ærbødighet. For om noen ikke vet hvordan han skal styre sitt eget hus, hvordan skal han da ta vare på Guds menighet? Han må ikke være en nyomvendt, for at han ikke skal bli oppblåst av stolthet og falle under den samme fordømmelse som djevelen. Dessuten må han ha godt vitnesbyrd blant dem som er utenfor, så han ikke skal falle i vanry og i djevelens snare. I vers 2 så står det at han skal blant annet være en kvinnes mann. Når det er noen som mener det, at han skulle da ikke ha flere koner, og noen tolker det til og med dit hen at hvis en tilsynsmann var gift og kona døde, så skulle han ikke få lov å gifte seg igjen. Og så finnes det jo andre tolkninger på dette, og det er at han faktisk skulle ha en kvinne, altså han skulle være gift. Og det ser vi jo lenger nede, for det står nemlig at han i vers 4, at han skal være en som styrer sitt eget hus godt, og har barn som underordner seg med alle bøvighet. Så faktisk så virker det på meg som at det Paulus poengterer her, det er jo det at han skal både ha kona og han skal ha unger. For da har han en helt annen bakgrunn som gjør at han kan bevise at han faktisk er i stand til å styre sitt eget hus. Så står det her at han må ikke være nyomvendt for at han ikke skal bli oppblåst av stolthet og falle under den samme fordømmelse som djevelen. Det å være en tilsynsmann og ha et viktig tilsynsembede i Guds menighet, det kan nok føre til stolthet og oppblåsthet, ja. Og da faller han inn under den samme fordømmelse som djevelen. Så en tilsynsmann, han må altså ikke være nyfrelst, og han må også være en ydmyk person som ikke går rundt og brese med at han er noe stort og viktig. Så kan vi gå til vers 8, og vi kan også lese overskriften der: krav som stilles til diakoner.
På samme måte, vers 8, på samme måte må diakoner være ærbødige, ikke tale med to tunger, ikke være henfallende til mye vin, ikke grådige etter urettmessig vinning. Hva er en diakon for noe? Det står i kommentaren her at det er menighetstjenere. Så står det videre fra vers 9. De må ta vare på troens hemmelighet i en ren samvittighet. Men også disse må bli prøvd først. Så kan de fortjene som diakoner hvis de blir funnet å være ulastelige. Og så står det i vers 11. På samme måte må også kvinnene være ærbødige, ikke baktalere, være edruelige og trofaste i alle ting. Og her står det i fotnoten, eller hustruene, når det gjelder kvinnene. Og det er nok det som er det korrekte, at hustruene til faktisk både tilsynsmannen og til en diakon, hun skal være ærbødig og ikke en baktaler, hun skal være edruelig og trofast i alle ting. Hvis vi fortsetter til vers 12, så står det, diakoner skal være en kvinnes mann, og de må kunne styre sine barn og sine egne hus godt. Her ser du igjen at det egentlig snakker om den diakonen, det skal være en mann, og han skal være gift, og han skal ha barn, og kunne styre sitt eget hus godt. Vers 13. For de som har gjort en god tjeneste som diakoner, oppnår selv et godt omdømme og stor frimodighet i troen på Kristus Jesus. Så fortsetter vi her i kapittel 3 og til vers 14, der står en overskrift her, Guds fryktens hemmelighet. Så leser jeg vers 14. Disse ting skriver jeg til deg selv om jeg håper å komme til deg om kort tid. Men hvis jeg blir forsinket, så skriver jeg slik at du kan vite hvordan en bør oppføre seg i Guds hus, som er den levende Guds menighet, sannhetens støtte og grunnvoll. Og det skal bekjennes, stor er den gudsfryktens hemmelighet. Gud blir åpenbart i kjødet, rettferdiggjort i ånden, sett av engler, forkynt blant hedninge folk, trodd i verden, opptatt i herlighet. Det var jo mange ting å ta tak i her. I vers 15 så sier Paulus, han snakker om Guds hus, og så sier han Guds hus, det er den levende Guds menighet. Og da tenker folk ofte at Guds hus, det er kjerke. Men nei da, det er ikke kjerke som et kjerkebygg. Guds hus, det er forsamlingen og summen av de sanne troende mennesker her på jorda. Og Guds menighet, det er denne sannhetens støtte og grunnvoll. Og hvis det er folk som kaller seg for menighet og Guds hus og kjerker, men de ikke står for sannheten, sånn som Gud har fremstilt den i Bibelen, da er det ikke en menighet, da er det ikke Guds hus. Og i vers 16 så står det noe veldig interessant om Guds fryktens hemmelighet. Det står at det Gud blir åpenbart i kjødet. Hvem er det? Jo, det er Jesus Kristus. Jesus Kristus, han er Gud, og han blir åpenbart i en menneskelig kropp. Han blir rettferdiggjort i ånden, sett av englene, forkynt blant hedninge folk, trodd i verden og opptatt i herlighet. Halleluja. Kapittel 4, det har fått en overskrift på første avsnittet, det står det store frafallet. Vi leser 1. Timoteus kapittel 4 fra vers 1. Ånden sier uttrykkelig at i de siste tider skal noen forlate troen og vende sin oppmerksomhet mot forførende ånder og demoners læresetninger. Det skjer ved løgneres hykleri, ved slike som har fått brennemerket sin egen samvittighet. De forbyr å gifte seg og befaler å avholde seg av mat som Gud skapte til å bli mottatt med takksigelse av dem som tror og erkjenner sannheten. For all Guds skapning er god, og ingenting skal forkastes.